Jeg er bare flue på veggen. Ja, jeg finnes ikke. Jeg får med cardio. Hele veien nå, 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 hele veien nå. Inn, inn, inn. Vi skal møtes. Folkens, velkommen til en ny YouTube-video. Vi skal ha Raw Push Day i dag, så det blir veldig gøy. Jeg er med skuteren min. Ja, jeg tror alle trener litt tidligere, så det er nice. Så se folkens, vi har hele kaliber for oss selv. Vi har Markus og... og Lasse, nei faen, hvordan? Lasse, se litt glad ut da. Er det der, ja? Da har du det fine smilet ditt. Ja. Men det er viktig å se litt shady ut først. Ja. Fordi at du skal ikke se fornøyd ut når du trener. Skjønner du? Nei, jeg skal være godt forbild. Jeg skal ikke filme mens jeg kjører. Ok. Det var nesten da. Åja, ja. Jeg så via kamera. Jeez, man. Man må ta på en 20 på hver side. Det var for lett, Robin. Du må på mer. Du slet jo ikke engang. Jeg trodde du skulle gå for en til. Jeg tror aldri ikke uansett hva noen har sagt til meg, så har jeg fått den opp en gang til. Du vet at en av tre sliter med å få den opp en gang til. Men jeg var fornøyd fordi at jeg tok en mikropause, altså mellom hver rep. Sant, Markus? Jeg tok en pause i hver rep. Nei, for jeg la den, jeg legger den ned, tar ut slakken og drar den opp igjen. Du slipper ikke oppspannet. Nei, men det er pause. Hvis du liksom ser filmen, så er det... Det er liksom... Så er det... Jeg vil egentlig, for jeg har ikke teknikken helt på, altså. Men ser du, jeg slipper... Ja, det er ikke bouncing-ighet, altså ser du det? Stopp, og så opp igjen. Så jeg liker at det egentlig skal være sånn. Ja, du fikk en fin rytme, det. Ja. Det gjorde du. Ok, da får jeg begynne å trene da. Dere hører seg ikke en drit, men det blir bra. Vi begynner her foran høytalerne. Øvelsen der er helt drøy. Altså, øvelsen er helt drøy. Den er helt jævlig.
dere hører ikke 300. Yeah, I'm all in. Brody on the line, I'm tapping in. God out here pulling the strings for me. A girl on the line, she feeling me. Preoccupied by the motivation. Put in the time, pay the entry fee. Bro on the rise, yeah, he kinda nice. Inside of my mind, no one's real as me. Lately, life has been gorgeous. Wake up the clear, my eyes hit record. Praise up to God, I ain't chasing no bitch. Swinging the miss, got me hitting these licks. I get the orders, don't get it distorted. Disconnected, I've been coreless, I've been cordial, I've been exploring. I got a whole lot, but somehow I want more of it. Yeah, I want a tour and put on for the soil. Hey, bruh, remember they used to ignore us? Now they drop me the pin with the cord and they catch me running through the ordinance. Remember we couldn't afford the whip. Pushing the scraper, that shit was so ages. We blowing on grapes for the flavors. All of a sudden we major, still independent but no label. Se, han koser seg borte der. Dette ser ordentlig ut igjen. Sitter og smiler og er glad og fornøyd. En hardcore coach. Hey. Kind of sus. Får du se om teknikken er grei? Jeg klarer bare en ting i gang igjen. Det blir kamera nå. Bra, konsistent teknikk nå. Nå lager du bra. Det er brystet som skal gjøre jobben. Man vil ha besynken, så er det mange som bøyer alt du helst, og det viser seg fra hår. Jeg kan ikke snu ut og vise at jeg ser kamera. Ja, fortsatt, kom igjen nå. Bra nå. Du har flere inne. En til hvert fall. Kom igjen nå. Kom så. Ja, ja, du har fortsatt mange igjen. Kjør! Kom igjen! En til! Hele veien nå, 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 hele veien nå. Inn, inn, inn! Vi skal bøtes! Nydelig gjennomført sett. Jeg vet ikke om dere hører meg nå, men Markus har programmert inn dropset på pekdekket nå. Så nå skal jeg legge tre dropp, så bare tar jeg en timelapse herfra.
Dette er det vi liker å se. Nå er jeg grisesliten, så nå må vi spise litt mat. Jeg er så sulten nå. Jeg er litt sånn småforkjølet, så dere sikkert hører. Så det er derfor jeg kjenner at nå er jeg redusert. Fikk en jævlig god økt, men jeg kjente på slutten å være dritt. Nei, så nå... Merker litt mat. Hvor mikro? Nå må vi sitte oss i stol til Robin her. Inne på kontoret. Så... Må sitte opp tripoden her. Nå må sitte dere på andre siden, tydeligvis. For her var det... Mot... Perfekt. Skal vi se. Da... Her har vi 180 gram med ukokt ris. 150 gram karbonade deg. Mens vi venter på mikrobølgeovnen, så skal vi se. Robin har litt sånn kule greier her. Se da. Vi har litt... Proteinpulver er vanlig whey. Oi, litt cream of rice. Triple chocolate, den ser jækla god ut. JP Whey ISO, helvete. Faen, det er mye kul proteinpulver. Dette. Sitter gutta boys her, vet du. Jeg er bare flue på veggen. Ja, jeg finnes ikke. Man sleit det med å tøppe opp i lasset, men fortsatt å skulde den ned. Skjønner du det? För det är sån för att trycka det samman nästan. Ja. Så du ska få det ut som du på något. Men jag har på något inte en mind muscle connection där. Men jag ser. Det kan
Come on. Jeg er så sulten. Jeg må ha litt salt på. Rosa Himalaya salt. Digg. Robin har skjønt det når det kommer til salt. Ok. Vi står overfor et veldig viktig valg nå. Og det er... Hvilken ketchup skal vi velge? Jeg tar Heinz i dag. Det er nice. Jeg vet ikke om jeg klarer å gjøre dette med en hånd, men vi får prøve. Ah, nice.